og i dag så skal jeg ha en kort infovideo bare. Jeg føler at det er en del informasjon som dere burde få om dere, blant annet også veldig spennende nyheter. Og sorry for at jeg ser helt forferdelig ut nå, jeg er litt grann syk i dag. Om jeg kunne valgt det selv, så hadde jeg bare spydt nå og blitt ferdig med det da, for å si det sånn. Nei, det er ikke så dårlig nå lenger. I hvert fall så er det fire kategorier, fire forskjellige ting jeg må ta opp med dere i dag, så hør etter folkens og få med dere denne videoen her. Nummer 1, som er en utrolig spennende nyhet, er at jeg har blitt med i en ny collab-kanal som er helt ny. Vi åpnet kanalen nå på mandag. Og denne kanalen her består av ca. 25 jenter fra Norris Greens. Så vi legger ut en ny video hver eneste dag, og vi har forskjellige temaer på alle videoene. For eksempel mote, sminke, humor, trening, mat, vlogging, challenges, tags, og så skal vi også ha serier etter hvert, så dette her er utrolig spennende. Og kanalen heter Time Out, og dere kan trykke her for å komme til kanalen. Så husk å abonner på Time Out, og som sagt, det kommer en ny video hver eneste dag. Så dette vil dere absolutt ikke gå glipp av. Vi har også lansert vår egen hjemmeside, / blogg og Instagram, og linker til de stedene finner dere inne på Timeout-kanalen. Og noen dager før vi startet selve kanalen, så la vi ut en trailer til kanalen. Og det var jeg som stod bak hele redigeringen, og jeg jobbet så utrolig mye med dette her, fordi vi måtte få filmet ferdig noen klipp på Norris Greens, og så har det bare vært skikkelig kaos, og jeg har hatt så mye å gjøre, jeg har vært ganske stresset. Men jeg ble så fornøyd med traileren til slutt. Så jeg synes den ble ganske morsom, jeg synes dere absolutt skal gå og se på den samtidig som dere er inne på Time Out-kanalen. Jeg legger link til kanalen forresten under i infoboksen i tillegg. Og så går vi til sak nummer 2 som gjelder sosiale medier. Jeg har veldig lyst til at dere skal fortsette å følge meg på Snapchat og Twitter. Twitter har jeg startet å bli mye bedre til. Der skriver jeg om frustrasjoner, ting jeg irriterer meg over, sånn hverdagslige, sånn sitater og sånn. Og jeg skriver også litt sånn hemmelighetssitater, notater, tweets om kjærlighetsliv og gutter, så dere kan jo få et litt innblikk av hva jeg tenker og kanskje få en litt sånn hint av hvordan livet mitt er, for å si det sånn. Det er veldig mye som dere ikke vet om meg. Jeg klarer ikke å blunke sånn. Men dere må få følge meg på Twitter. Jeg heter Emma Braten. Og det heter jeg også på min vanlige Snapchat, som jeg har gjort offentlig. Så følg meg begge stedene der. Emma Braten. Dere kan se alle snappene mine på My Story, som da ligger offentlig. Og Twitter, så burde dere absolutt bare følg meg, og så kan dere tweete meg, og jeg pleier alltid å svare dere på tweetsene. Jeg synes det er kjempekoselig. Og om dere har lyst til å snappe direkte med meg, og få med dere sånn oppdateringer når jeg filmer videoer og så videre, så kan dere følge meg på YouTube-Emma. Jeg har altså 2 Snapchats, men dere kan følge begge to, og husk Twitter også. Nå er det sånn at jeg heter Emma Braten på både Instagram, Twitter og Snapchat, som jeg synes er ganske greit, så da bare søk meg på alle stedene, så finner dere meg. Og så opp til sak nummer 3. Jeg skal lage en sånn ask-video med vennene mine. Jeg tror det blir Marlene, Line og Marte som skal bli med i videoen min. Det er i hvert fall de som sagt at de skal være med. Og det blir en sånn spørsmålsrunde der de svarer på spørsmål om meg, som jeg gleder meg utrolig mye til, fordi ja, jeg vet ikke helt. Man kan vel si at jeg og vennene mine er ekstremt hullete, så jeg gleder meg veldig til å se hvordan den videoen der blir. Og den videoen har vi tenkt å filme neste søndag, som er over en uke til. Så dere har masse av tid til å sende meg spørsmål som kan bli med i videoen. Så hvis dere har noen spørsmål som dere lurer på om meg, som dere vil at vennene mine skal svare på, det kan jo være ting som jeg ikke liker ellers å svare på, eller de ser jo på meg litt annerledes enn jeg ser på meg selv, så er det bare å spørre om det. Jeg har et bilde på Instagram, nemlig dette her, hvor folk har startet å skrive spørsmål til meg. Så legg gjerne igjen spørsmålene der, hvis ikke så kan dere også sende meg snap og skrive kommentarer under denne videoen her. Og sist men ikke minst, så har jeg en litt sånn kul nyhet for min egen kanal. Så for litt over et år siden, så ble jeg ordentlig med i YouTube, og jeg ble med i en del chatter, sånn på flere YouTubere. Vi var sinnssykt mange YouTubere der, og vi snakket bare masse tull, og det var veldig gøy, vi skarpet sammen og sånn. Og etter hvert
hvert så fikk jeg stempelet for helsesøster Emma. Det blir jeg vel for så vidt fortsatt kalt, fordi, ja, jeg vet ikke, fra da så bare kom jeg med masse sånne råd og svar på spørsmål angående gutter og kjærlighetsliv og litt sånn. Sånne ting da, liksom sånne ting som jenter lurer på om seg selv og... Så jeg har jo mine guttevideoer, Emmas guttetips, mine verste guttehistorier og så videre. Men jeg tenkte at i tillegg til den gutteserien der, så skal jeg ha en helsesøster Emma-session. Og da blir det sånn session 1, session 2, session 3, der jeg svarer på spørsmål som nettopp dere der ute lurer på. Så dere kan altså bare sende meg spørsmål hvor som helst på YouTube, på Snapchat, på Twitter og på Instagram, og da kan dere stille meg spørsmål som dere kanskje lurer på. Spesielt sånn om gutter da, det er vel det jeg er spesialisert i. Neida, det kan være egentlig om hva som helst, men det er veldig mange som spør meg egentlig noe om sånn der, hvordan skal jeg få en gutt til å like meg, eller hvordan vet jeg hvordan, om han liker meg, og så videre. Så hvis det er noen sånne ting, sånn typisk helsesøster-spørsmål, dere lurer på, så kan dere stille meg dem, så kanskje jeg svarer på dem i den første helsesøster Emma session-videoen min. Så jeg tror det kommer til å bli ganske morsomt, og jeg gleder meg til å svare på spørsmålene deres og hjelpe dere så godt jeg kan. Altså, jeg er jo ikke noen utdannet helsesøster. Jeg kan absolutt ikke alt. Jeg er ingen proff, men jeg har jo opplevd mye og erfart mye, og hva skal man si? Det er morsomt. Jeg er veldig sånn åpen person, så jeg har ikke noe mot å komme litt tips og råd om hva jeg har å komme med, da. Gjerne kommenter under om dere synes det er kult at jeg har en sånn helsesøster Emma-sessions videoer, der jeg svarer på deres spørsmål. Dere kan også selvfølgelig snappe meg og tweete meg og alt sammen. Nå har jeg gitt dere alle stedene hvor jeg er på sosiale medier, så det er jo bare å sosiale medie meg. Kommenter sjokolade under om dere så hele denne videoen. Eller snappe meg det. Ok, men da ses vi veldig snart igjen. Ha det!